Ja. Unnskyld. Nå er du alene hjemme. Ja. En uke. Fri som fuglen! Barbara er på ferie. Ja, jeg savner henne. Du savner henne. Ja. Og så klarer du deg selv. Ja. Og nå skal jeg ut på byen og more meg. Og more deg. Eller i byen. Ha det gøy. Ja. Uten henne. Ja. Sett i gang. Når jeg kan, så er det å more meg. Ja. Hva skal jeg gjøre? Nei, det må bare finne på. Egil? Ja, se her. Nei, men nå! Så morro. Så langt hår du har blitt. Ja. Lenge siden. Det er så morro, altså. Hva er all... Jeg ser ikke ut som dette blir så vanskelig, egentlig. Hva er du? Jeg bor jo her i Oslo, da. Hvem er dette her? Jeg kjenner fra folkehøyskole. Ja, vel? Ja. Hva, bor du her? Ja. Har dette fått meg en ny leilighet? Nei, jeg tror da. Du blir bare søt. Du kan ikke bli med hjem til meg en tur og sånn kopp te eller noe sånt. Altså, jeg har ikke sett hverandre på så lenge. Kan jeg det? Ja, klart du kan det, Egil. Hvorfor skulle du ikke kunne det? Men du vet hvor han er med meg og damer, da. Nei, det... Nei. Jeg bare gjør det du har lyst til, Egil. Ja. Nei, men jeg gjør det. Det er hyggelig. Vi tar en kopp te. Kom. Men der går grensen nå. Ja. Ja, her er det altså mitt lille rede. Ja. Fint her. Det var jo ikke stort, det store greiene, dette. Nei, men det er så stort for meg, vet du. Lett å holde rent. Ja. Hvor er sofaen din, da? Nei, du, jeg har ikke sofa. Å, nei. Jeg har ikke sofa, men jeg har jo to senger på gulvet her, da, hvis du har lyst til å legge deg ned for litt. Ja, jeg tar det senere. Slapp av, Egil. Ja. Går det dårlig, ikke? Ja, gjør det. Ikke, ja. Hold på med noe. Hva er dette her for noe? Det er bare noen bilder hun har på veggen, da. Ikke det er ikke bare bilder, dette her, altså. Det er bare... Egil, ikke for å snok rundt sånn, da. Nei. Egil, sett deg ned. Ja. Ja. Sett deg her, da. Sett deg der. Du stressa, Egil? Litt stressa? Nei, jeg er ikke stressa, men det var det at det var to senger her, og disse bildene. Ja. Egil, hva slags te skal du ha? Nei, det er det samme, det. Bare det ikke er sukkheter oppi. Fint, Egil. Fint. Hei, her kommer jeg med teen. Tropisk surprise. Det er en god og velgjørende te. Må du oppføre det ordentlig? Surprise. Jeg tror det er noe sånn der mystisk i den. Nei, det er ikke noe mystisk. Det er en helt vanlig te, Egil. Jeg tenker på Barbara nå. Egil, det er ingen som har noen baktanker med å servere en kopp te til deg. Ellers da, Egil. Hvordan går det? Har du noen takk til resten med Hege og Morten og Rune dine? Ja, Morten og Rune, de var jeg spilte bowling sammen da. Hei, hei! Siste uke. Ja. Kult, altså. Du som vant, eller? Ja, klart det. Jeg vinner alltid over de i bowling. Aha. Egil. Hvordan går det med kjærligheten da, Egil? Kom igjen, Egil. Humper og går det, Freud. Først se på hånda mi. Hånda mi? Ja. Jeg ser det komme en kvinne i ditt liv. Hvor spennende da, Egil! Hvordan kan hun se det? Nei, men hun kan vel se det da. Du, hva heter du her for noe ting da? Skal jeg si noe hva hun heter da? Barbara! Barbara. Ja. Min Barbara. Ah, er det den store kjærligheten der nå? Ja, er ikke det? Jo. Ærlig og trofast helt i Dovre. Ja. Går. Du aner ikke hvor heldig det er som har en kjæreste, altså. Jeg har hatt kjæreste på et år, jeg. Det er ut hver eneste helg og bare, nynne, den finner den riktige mann. Er du oppe med, Egil? Egil! Sur du på meg? Ja, uheld. Ja, men ut. Men du, jeg skal... Nei, det går bra! Da buksa, så skal jeg legge den i vann, ja, så går pekken bort, den. Må ikke ta meg buksa. Du skal bare skille den, Egil. Få håpe jeg slipper å gå hjem i underbuksa, da, i hvert fall. Nei! Og da har vi ikke tenkt på å holde en bukse du kan låne, heller. Hei, sånn. Nei, det gjør jeg ikke. Da går jeg heller hjem med våt bukse. Egil, det gjør du ikke. Det er 15 kuldegrader ute. Du kommer til å fryse av deg både alt du har. Ja, hva skal jeg gjøre da? Jeg går ikke hjem med sånne dameklær. Nei, det er vel ikke så mye å gjøre da. Kan det vel ikke ta så lang tid å tørke en bukse? Godt ikke Barbara ser meg nå, i hvert fall. Du har ikke gjort noe gærent, du, Egil. Barbara kommer til å le når... Du sier ingenting til Barbara om dette her. Shhh, nei, jeg skal ikke si det. God natt nå. Sov godt, Egil. Dette går helt fint. Shhh.